Mitt navn Arve Skjølstø, og jeg jobber i Norsk Tipping. Der jobber jeg med kommunikasjon, både intern og ekstern. Hva synes du om seminaret så langt? Veldig bra. Vi hadde en kjempefin start i går med den flotte festen, velkomstfesten. Og så har det gått videre i dag med masse spennende foredrag, og ikke minst viktig mingling og snakking i pausene. Har du vært på noen spesielt interessante foredrag hvor du har lært noe spennende i dag? Jeg synes foredraget til Russell, oppstarten, var kjempespennende, og ikke minst også den siste, som gikk på det med adferdspåvirkning, også veldig spennende. Og det med foto også, veldig spennende. Så totalt sett, thumbs up hittil. Det er godt å høre. Hva har du planer om å se etter lunsj da? Jeg kjente å følge plenumsforedragene, tenkte jeg, og så kanskje myse litt inn på noen av workshopene. Og du skal delta på banketten i kveld? Selvfølgelig. Det gleder jeg meg veldig til. Og hvis det blir like bra som i fjor, så har vi noe veldig godt å vente. Jeg heter Astrid Bugge-Mjærum og er viseadministrerende direktør i Sykehuset Innlandet. Har du lært mye spennende så langt i dag? Det har vært en veldig bra dag, synes jeg. Vi spesielt trekker frem hvordan Storbritannia har jobbet med regjeringskommunikasjonen sin. Det synes jeg var både inspirerende og matnyttig. Og så var det også fra Reuters om hvordan bilder kan påvirke et samfunn. Og det var jo veldig engasjerende. Men jeg gleder meg til å høre om internkommunikasjon. Etter lunsj er det jo også en som jeg ikke husker navnet på nå, som skal snakke om historiefortelling. Så de to tingene gleder meg spesielt til. Jeg heter Therese Manus og er daglig leder i Kommunikasjonsforeningen. Har du selv fått anledning til å delta på noen av foredragene, eller har det vært mest at du har måttet løpe rundt og ordne og fikse ting? Jeg har vært heldig og fått med meg mesteparten av foredragene i dag, og jeg har hatt stort faglig utbytte av det. Veldig dyktige innledere og gode og varierte foredrag. Er det noen høydepunkter du har lyst til å trekke frem? Jeg synes det var spennende å høre Russell Grossman snakke om det arbeidet de har gjort i den engelske statsapparatet. Det er jo stort sammenlignet med de forholdene vi har her hjemme, samtidig som man har klart evnet å gjøre det veldig matnyttig for oss og mindre avdelinger.